Vet du egentlig forskjellen på økologisk melk og annen melk? Kuene skal ha mulighet til å gå fritt inndørs, men dersom det mindre enn 35 kuer på gården, kan de stå på bås. Hvis de står på bås, må de luftes regelmessig. Større besetninger skal ha permanent tilgang til utearealer, helst et beiteområde. Minst 60% av fôret skal være gress, høy, silo eller rotvekster, også kalt grovfôr. Kalven skal være hos moren og kunne die henne minimum 3 dager etter fødselen. Og kalvene skal ha tilgang til kumelk de 3 første månedene av livet. Melk, ja. Visste du at for hver liter melk kua lager, drikker den 3 liter vann? Kua kan drikke 20 liter vann på bare 1 minutt.